Triplets. Bye. Bare bomsen. Oh my god! Oh my god! Hva er det? De har Lidl her. Husk ikke at de er noen... Hvor er vi da? I Krakow? Ja, som... Vi er i sentrum. Sentrumet? Du... Ja. Skål. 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 Ah. Ja. Er for noe vi? Ja. Og så var det her. Chilling. Chilling. Skorpen. Chilling. Salt. Hands up. Salt. John. John. Salt and John.